Hva heter du? Lisa, det er et fint navn, det er vakker. Det er veldig sensuelt. I Spanien, Lisa, det betyder den gudomlige. Og du, for meg, du er gudomlig, altså. Du er et sexy, et snygg, et vakker, et sensuelt. Er du blyg? Med meg, du kommer ikke være blyg. Denne blygheten kommer forsvinne. Du kommer hitta deg selv. Du kommer hitta din inre kvinn og denne passionen. Og det der er noen komplimenter som du kan anvende når du er ute på krogen. Salut!